Årets Skal vi danse har jo enda ikke hatt premiere, men vi klarer ikke å vente, og vi måtte ta turen opp til dansesenteret for å sjekke tempen hos et av de parrene vi kanskje er litt ekstra nysgjerrig på, eller? Ja, og temperaturen, den var heit den, altså. Hva er det dere skal danse første sending, da? Cha-cha-cha, mye hofter, mye bestemthet. Det skal også være en flørt, det skal være litt sånn, jeg går, men jeg kommer tilbake igjen. Litt teasing? Litt, ja. Ja. Litt sånn på byen, litt sånn, jeg forsvinner nå, men jeg har ikke gått helt, på en måte. Hvem er din største konkurrent, da? Det er vel Nate, da, sånn på det store og det hele. Vi tok en prat med Nate, og Oi! Sa at vi skulle snakke med dere i dag. Ikke nevn hans navn. Her er dere snille. Jo, Simon, Helene, jeg digger dere. Simon, hva enn Helene sier, det vil jeg si for deg. Fordi hun vet litt ditt best. Det er en grunn til at hun er så god i det hun driver med, skjønner du. Ikke drikk dagen før trening. Ikke se på fotballkamp, ikke se på trening. Bare ikke kom på andre plass, men det er shit. Akkurat nå kjente jeg litt på presset. Ja, Helene, hvem var best fra start da? Nate eller Simon? Den er jeg veldig spent på. Ta en slurk, ja. Jeg klarer liksom ikke helt å sammenligne det, men siden jeg står her med deg, så føler jeg at jeg må si Nate. Du må ikke føle Nate. Det. Vi spår jo selvfølgelig at det kommer til å oppstå noen romanserykter mellom dere to etter hvert. Vi har jo blitt veldig godt kjent allerede. Vi snakker samme språk, norsk. Ja, det er liksom... Hva tenker du? Jeg tenker at... Nei, men vi er jo begge to unge da. Ja. Og single og... Ja. Ja. Er du åpen for en flørt? Jeg er alltid åpen for en flørt, men... I cha-chan. I cha-chan, i dansen. Hvis ikke, bra save. Ja. Bra save. Ble lurt ut på reporteren. Mm.